Trollorim, prim. Rim, rime på prim, rime på rim, rime på prim. Rim, prim, rim, prim. Rim, prim. Åh, jeg klarte å synge danseskoene fram i dag også, ja. Ja, åh. Men dansesko, hva må jeg gjøre i dag for at dere danser for meg? Hva? Åh, vet du hva danseskoene sa? De sa at vi danser for deg, Fantorangen, hvis du finner et ord som rimer på vaskefille. Hæ, vask, ja. Vaskefille, vaskefille. Her har jeg en vaskefille, ja. Jeg må finne et ord som rimer på vaskefille. Åh, hva kan det være for noe man tror? Vaskefille, det... Oi! Hjelp! Hjelp! En krokodille! Åh, men... Jeg tror ikke den er levende. Nei, det må nok... Det er nok Eddie som har rota. Du lille krokodille. Der kan du stå, sånn. Men hva er det som rimer på vaskefille? Åh, jeg må finne det ut. Sko. Åh, jeg vil dere skal danse. Nå vet jeg hva som rimer på vaskefille. Jeg holder det i hånden. Det er jo nemlig en krokodille. Krokodille rimer på vaskefille. Er det riktig? Ja. Det var riktig, jo. Krokodille vaskefille. Krokodille vaskefille. Oi, oi, oi. Og tusen takk for at du var med å finne rimordet til vaskefille. Vaskefille, krokodille.